Jeg har fått utrolig mange nye kompiser og venninner her. Folkeskolen har på en måte blitt et hjem for meg. Så de vennene mine har blitt en familie på en måte. Uansett hva vi går gjennom, så har vi folk i ryggen, og det er en veldig betryggende følelse. Og det som er litt gøy, er at det er jo som å være på skolen, men du er jo med vennene dine hjem hver dag. Jeg har følt på masse mestring under mitt år på folkeskolen, og hatt muligheten til å gjøre veldig mange aktiviteter som jeg ikke har fått muligheten til å gjøre hjemme. Jeg har fått utfordret meg selv på ski og på klatring og på forskjellige ballsporter, og jeg føler at lærerne og de andre elevene er veldig støttende og skaper et godt sportsmiljø. De har veldig mye kunnskap faglig og tar oss med til helt fantastiske steder. På fotballlinja for eksempel så har vi en tidligere profesjonell fotballspiller som heter Øyvind Hoas. Han er et utrolig stort forbilde på meg. Alt fra teknikk på banen til å være et bra menneske av banen.